Vi skal nå se på en parallellkobling av kondensatorer, og vi skal finne ut at dette her kan beskrives som en ekvivalent kondensator. Nå er tanken at vi tar ladning herfra og pumper opp dit ved hjelp av en kilde. Da vil ladningen kunne fordele seg på disse platene her, men ikke nødvendigvis jevnt. Men det vi vet er at potensialet må være det samme overalt. Så vi har V her, og så har vi null der. Så kan vi da bruke definisjonen på kapasitans. Vi har jo at C1 er lik Q1 over V, og så har vi oppover til Cn er lik Qn på V. Og V-en er den samme hele veien. Dermed så finner vi at Q1 er lik C1 ganger V, og så videre. Så hvis vi nå ønsker å se hva dette her kan beskrives ekvivalent som en sånn C, som det her. Da har vi V her, og så har vi 0 der. Og så har vi en total Q der, og en minus Q der. Så vil den C-en, det vil være Q over V. Og Q-en, det må jo være summen av Q-en på den og den og den. Så det her er Q1 pluss Q2 og opp til Qn over V. Og det er lik C1V pluss C2V pluss opp til CNV over V, som er lik C1 pluss C2 og opp til CN. Så altså vi behandler hele det her som den øvre plata, eller som den ene lederen, og hele det der som den andre lederen. Og da vil jo ladningen på den øverste lederen her, må jo være ladningen på den, pluss ladningen på den, pluss ladningen på den. Så derav det her. Og resten er jo plankekjøring da, ved at vi bare setter inn definisjonene på hver enkelt kapasitans. Q1 er lik C1V. Her var det ikke noe muffens. Dette her gjelder tydeligvis alltid. Ja, under forutsetningen at vi har et linært medium imellom, da, sånn at disse definisjonene er meningsfulle. Så dette her er formelen for en parallellkobling. Men nå skal vi se på en seriekobling, og der er ikke alt så enkelt. Så da har vi en kapasitans her. Og så har vi den neste. Og så den siste sånn. Her har vi C1, C2 og CN. Og så har vi et potensiale V der, i forhold til her hvor det er 0. Og vi lurer nå på om vi kan beskrive dette her sånn, som en ekvivalent kapasitans. Og da må vi gjøre en antakelse. Og antakelsen den er at vi ikke har noen feltlinjer utenfor, eller som går fra den ene kondensatoren og til en annen. Så vi antar at feltlinjene holder seg inne i hver enkelt kondensator. Hva mener jeg med det? Jo, det jeg mener er at vi ikke har denne situasjonen her. Her har vi en situasjon som ikke kan beskrives
med det vi skal gjøre nå i fortsettelsen. Altså her har vi noen feltlinjer sånn, og så går det også en feltlinje over dit, sånn som det her. Så den situasjonen der kan vi ikke ha. Så med andre ord, feltlinjene her, de holder seg inne i kondensatoren. De går ikke og stikker ikke av og ender opp bort på noen av de andre. Det må vi anta. Hvis det tilfellet, så kan vi velge oss en integrasjonsflate her, som vi kan kalle S, en Gauss-flate. Og så kan vi bruke Gauss' lov på den her. Hvis vi ikke har noen feltlinjer, så betyr det at ds over s, sånn, at det er lik null. Vi har ingen feltlinjer som går ut av denne kondensatoren, altså ender de aldri, eller går de aldri gjennom s. Så når vi integrerer det feltet her sånn, så får vi bare null. Hvis det er tilfellet, så sier jo Gauss' lov at ladningen inni s er lik null. Så da har vi null netto ladning inni denne S-en her. Så med andre ord, hvis vi har pluss Q der, så må vi ha minus Q der. Total ladning skulle være null inni S. Hvis vi har minus Q der, så har den her tydeligvis dratt i seg minus Q der, da blir det igjen pluss Q her. For i utgangspunktet var det nøytralt. Hvis det er minus Q der, så må det være pluss Q her. Fordi hvis jeg tar en ny Gauss-flate sånn, så skal vi jo fortsatt få at det integralet er null, og da må det være null netto ladning inni der. Og så videre, så får vi minus Q der og Q der. Så nå kan jeg finne kapasitansen mellom den plata og den plata ved å bruke definisjonen. Den plata her, den har ladningen Q, den her. Har jeg større meg også Q? Det er jo bare tull. Ja, her ble det vel en feil. Sånn skal det være, og så videre. Ja, altså. Argumentet var som så. Her har vi en flate S, en Gauss-flate. Vi integrerer det feltet over den, da skal vi få null. Fordi vi har jo antatt at det ikke er noe D-felt der i det hele tatt. Og da betyr Gauss' lov at det ikke er netto ladning inni der, så hvis det er Q der, så må det være minus Q der. Men hvis det er minus Q der, så har den tydeligvis, den kondensatoren her, dratt ladning minus Q dit, og da blir det igjen pluss Q der. Hvis det er pluss Q der, må det være minus Q der, av samme argument som her, og så videre bort hit. Nå skal jeg regne ut kapasitansen mellom den plata og den plata. Det er noen to plater det, så de må vi kunne regne kapasitansen mellom. Og der er det Q, og der er det minus Q, og da er kapasitansen Q over V, hvor V er potensialforskjellen helt derfra og ned dit. Så det er Q over V1 pluss V2 pluss opp til Vn, hvor vi nå har, ja, jeg tror jeg ikke skriver det på figuren, men hvor V1 er potensialfallet over den første kondensatoren, og så videre. Og ut fra definisjonen av hver enkelt kapasitans, den definisjonen er Q over V1, og så videre for de andre. Altså hver av disse her nå har jo ladningen Q på seg. Så da vil definisjonsligningen til hver av de gi at C1 er lik Q over V1, C2 er lik Q over V2, og så videre. Så bruker vi det. Det betyr at V1 er lik Q over C1, så da blir dette Q over C1 pluss Q over C2 pluss Q over C1. Som er 1 over C1 pluss 1 over C2 pluss 1 over C1.
Det er en formel som en del av dere har sett før. Men det dere kanskje ikke har sett, det er forutsetningen for at den skal gjelde. Og vi ser nå at det er en viktig forutsetning. Den gjelder bare hvis hver enkelt kondensator på en måte er isolert, slik at det ikke går feltlinjer fra den ene og til den andre. I det tilfellet her så blir det mer komplisert å regne ut av, men da må du vite hvor mye som smitter over fra den ene til den andre. Ja, spørsmål? Da skal vi se på et nytt eksempel. En koaksialkabel. Den har vi vel regnet på før, men nå skal vi finne kapasitansen per lengdeenhet. Og den kapasitansen per lengdeenhet, den kaller vi for C merket. Ja, merket fordi at det er per lengdeenhet. Så hvis vi har en så og så mange meter med koakskabel, så kan vi da finne ut hvor mye stor kapasitansen er ved å gange med lengden. Her har vi koaksialkabelen. Vi regner den som uendelig lang, som vanlig. Ja. Ja, koaksialkabel. Det betyr det er at det er to sylindriske ledere, og begge har samme akse. Det er det det står for, koaksial. To akser, begge er like. Så den her har samme akse som den der, samme sentrum også. Så en koaksialkabel i praksis da, så er det to ledere som er separert av et medium som er isolerende med en permittivitet epsilon. Så har vi en radius, en innerradius som vi kaller A, og en ytterradius som vi kaller B. Som vanlig. Ja, og vi skulle finne kapasitansen per lengdeenhet. Og kapasitansen per lengdeenhet, det må jo være ladning per lengdeenhet over V. Altså, hvis vi hadde tatt bort merketen der, så hadde det blitt en vanlig definisjon av kapasitans, men så tar vi per lengdeenhet på begge sider, så da blir det C-merket og Q-merket. Så en fremgangsmåte nå, det er anta en Q merket på innerlederen, altså så og så mange kolom per meter av innerlederen. Så regner vi ut E-feltet, så finner vi V, og så deler vi de på hverandre, da har vi C. Så det er den vanlige metoden for å regne ut kapasitans. Vi antar en ladning, så regner vi ut feltet, dermed potensialforskjellen, og deler de på hverandre. Så vi antar Q merket, som er en ladning per lengdeenhet på innerleder. Og så skal vi finne E-feltet og dermed potensialforskjellen. Ja, den første delen den har vi gjort før, men det er en stund siden, så jeg tror vi gjør det på nytt. Da er det Gauss lov som gjelder. Så vi velger oss en Gauss-flate. Den Gauss-flata som vi husker, den må gå igjennom observasjonspunktet, som for eksempel er her. Og så må den ikke bryte symmetrien, og da må det jo være en sylinderflate. Den Gauss-flata, den har en radius R. Og en lengde L.
Så bruker vi symmetri. Hvilken vei kan E-feltet være? Kan E-feltet ha en Z-komponent? For eksempel stå på skrå oppover sånn? Nei. Hvis den gjorde det, så kunne jo Lissegodt stått den veien der. Fordi kabelen er symmetrisk om du snur den rundt sånn. Så den kan ikke ha noe Z-komponent. Kan E-feltet sirkulere rundt? Og så ha noe Fi-komponent? Nei. E-feltet får jo ikke lov å sirkulere i elektrostatikken. Curl til E er null. Så det betyr at E-feltet det er pent nødt til å være rettet i R-retning. Hva kan det avhenge av? Nå har jeg bare skrevet det opp. At det bare avhenger av R. Det kan ikke avhenge av Fi. Fordi det er jo symmetri. Det er symmetri rundt kabelen, så det kan ikke være forskjellig E-felt her og der. Det kan heller ikke være noe forskjell om du går bortover langs kabelen, for den er jo regnet som uendelig lang. Så E-feltet kan bare avhenge av R. Men husk for øvrig det, det er mange som blander sammen de to tingene. Hvilken vei kan E-feltet stå, og hva kan E-feltet avhenge av? I begge tilfeller så argumenterer vi, eller snakker vi om R og Z og Fi, men det er to helt forskjellige ting. Retningen er den der. E-feltet står i R-retning. Det avhenger bare av R. Tilfeldigvis var det det samme her, men av og til så er det jo ikke det. Ja, det var symmetriargumentet, så bruker vi Gauss lov da. Og vi bruker Gauss lov på denne sylinderflata. DS lik ladningen inni, som er Q merket ganger L. Altså vi har jo en ladning per lengdenhet her, som er Q merket, og da må jo ladningen inni Gauss-flata være Q merket ganger L. Så forenkler vi integralet. Det første vi innser da, det er at D-feltet, ja nå snakket jeg egentlig om E-feltet her, men D-feltet er jo i samme retning, for D er like epsilon E. Og D-feltet er radielt, så når vi integrerer over den delen der, så får vi ikke noe bidrag. Heller ikke over den delen der. Husk det at flatnormalen er jo ut av flata, så flatnormalen er her mot venstre, mens E-feltet er radielt. Så vi får kun bidrag fra den delen der. Og der står D-vektor og DS-vektor i samme retning. Så vi kan forenkle integralet til D, DS, som igjen er, siden D-feltet bare avhenger av R, så er D-feltet en konstant, så vi får D ganger 4 pi, nei, nå er jeg på jordet. D ganger 2 pi R, L. For hva er flaten? Hva er overflaten til den delen der? Jo, det finner vi ved å klippe opp sånn, og så bretter vi den ut. Da blir det et rektangel, og lengden oppover etter at vi har brettet den ut sånn, det blir jo 2 pi r, altså omkretsen, mens lengden den veien er jo l. Så det er et rektangel med bredde ganger lengde. Ja, så med andre ord, D-feltet er Q merket over 2 pi r, så E-feltet er Q merket over 2 pi epsilon r, og begge er i radiell retning, så da har vi feltene. Men det hjelper oss jo ikke så mye foreløpig, for vi skal jo ha V, vi antok den, og så skal vi finne V. Men vi er nesten i mål nå, fordi V er jo potensialforskjellen. Her har vi V, her har vi 0. Så V, det er integralet fra innerlederen og til referansen, som er ytterlederen, av E prikk DL. Da kan vi integrere den veien vi vil, men vi integrerer selvfølgelig radielt utover, for det er enklest. Så da blir det her bare... Da E-feltet er radielt, DL er radielt, og det blir bare E, det er fra innerleder A til ytterleder B. Så det blir, her er det konstanter,
merket over 2 pi epsilon, nei, nå, ikke r-en, den må vi integrere. Så det er den 1 over r-en som blir igjen, og integral av 1 over r, det er ln. Så det er ln b minus ln a. Som, ja, som gir som gir er lik Q merket over 2 pi epsilon ln b på a. Det var V. Og da får vi C lik Q over V. Lik Q, nei, Q merket over, sånn. Lik Q merket over, Q merket over 2 pi epsilon ln B på A, som gir 2 pi epsilon over ln B på A. Og hvis man setter inn vanlige verdier for radius og epsilon, så får man en typisk verdi på 100 pikofarad per meter. På laboppgaven, så den første laboppgaven, så skal dere måle kapasitansen til forskjellige ting, så da kan dere jo for eksempel prøve å måle kapasitansen til en koaksialkabel og se om dere får noe à la det. Ja, hva var det vi gjorde her? Vi antar en Q merket, og så prøver vi å regne ut V, sånn at vi kan ta forholdet. Vi antar Q merket på innelederen. Symmetrien tilsier E-felt er i R-retning, og avhenger bare av R, tilsvarende for D. Så bruker vi Gauss' lov. D-feltet integrert over denne sylinderflaten her skal være lik ladningen inni, som er Q merket ganger L. Ladning per lengde, et gang lengde. Her er D radielt rettet, og DS er også radielt rettet på den delen her. På de delene der så får vi ikke noe bidrag, fordi D og DS er normalt på hverandre. Så da får vi bare D ganger arealet til denne sylinderflata, etter at du har klippet den opp og brettet den ut. Ja, så da har vi E og D-feltet, så må vi finne V. V det er alltid integralet fra observasjonspunkt til referanse. Referanse det er der hvor V er null. Altså fra innleder til ytterleder. Vi integrerer radielt utover for enkelhets skyld, så E, vi kan da droppe pilene, fordi begge er da i radiell retning. Og integralet av den her, det blir Q merket over 2 pi epsilon, fordi at det er konstant. Da er det 1 over R. Integralet av 1 over R, det er ln. Så det blir ln til b minus ln til a. Man kunne godt satt to streker under det her, eller bare beholdt det der ln til b minus ln til a, men vi pleier som regel å sette de der på i en sånn brøk, og det er fordi at da blir det ubenevnt. B på a, det er jo et tall, mens ln til b, det blir jo ln til 3 meter, eller hva det måtte være. Det blir en veldig stor kabel forresten. Men det blir jo liksom ikke noe meningsfullt å ta ln til meter. Så derfor så pleier vi å gjøre det sånn at vi deler de på hverandre så det blir ubenevnt. Spørsmål? Da tar vi en pause mens jeg puster av.
En kondensator er på mange måter, eller har i hvert fall en del likhetstrekk til et batteri. Vi kan lade den opp, og vi kan lade den ut. Så den inneholder energi. Og nå skal vi finne ut hvor mye. Så da har vi to ledere. Og så skal vi finne ut hvor mye energi ligger lagret her, gitt at potensialforskjellen er det og det, eventuelt at ladningen er det og det. Og da må vi, for å finne ut hvor mye energi som ligger lagret, så må vi finne ut hvor mye energi vi bruker på å lade den opp. Så tankegangen er sånn, vi tar nå ladning herfra, i utgangspunktet så er dette her helt uten ladning. Så tar vi ladning herfra, og så flytter vi det opp dit. Den første ladningen vi flytter opp, den er enkel å få opp dit, for det er ikke noe felt her nå. Så vi kan ta en liten DQ der, og så flytter vi den opp dit. Da får vi en liten ladning her. Så etter hvert så har vi nå fått en pluss Q der, og en minus Q der. Men vi er ikke fornøyde med det, vi vil ha enda mer, for vi har lyst til å ende opp på en stor Q der, og en liten Q der. Så hvis jeg nå skal lade opp enda mer, så må jeg ta ladning herfra, ta positiv ladning herfra, og få opp dit. Men da må jeg jobbe mot feltet. For nå går jo feltet nedover sånn. Så hvis jeg nå skal ta positiv ladning herfra, og dytte opp dit, sånn at denne blir enda mer negativ, og den blir enda mer positiv, da må jeg dytte mot feltet. Feltet prøver å dytte den mot meg, og jeg må presse den opp. Og hvis jeg da, måler hvor mye kraft jeg, eller mye arbeid jeg utfører når jeg presser opp den ladningen dit, så vet vi hvor mye energi jeg har brukt, og det må være det som ligger lagret. Så nå må vi prøve å formulere dette her matematisk da. Hvis DQ skal flyttes fra nedre til øvre plate, må det utføres et arbeid. Og hvor stort blir det arbeidet? Nå har vi en VQ der, og så har vi 0 der, bare som en referanse. For vi har jo et eller annet potensiale her og et eller annet potensiale der. Og det arbeidet vi må utføre, det er, ja, det blir et sånt lite differensielt arbeid, for det er en liten differensiell ladning jeg skal flytte. Og den blir VQ ganger DQ. Ja, hvorfor gjør den det? Jo, VQ var jo nettopp arbeid per ladning, det. Og så definisjonen av potensial, det er arbeid per ladning, når ladningen skal flyttes fra punktet til referansen. Nå skal vi flytte fra referansen til punktet, så vi skal gjøre det motsatt. Men til gjengjeld så er vi ikke interessert i det arbeidet som den elektriske kraften utfører, men den som jeg utfører når jeg bruker mine muskler til å dytte den opp dit. Så derfor så vil det fortegnet kansellere da. Og i det hele tatt, disse fortegnene de er ofte vanskelig å holde styr på, så jeg anbefaler at dere ikke tenker for mye, eller ikke bekymrer dere for mye på det, men bruker sunn fornuft. I dette tilfellet så er det helt klart sunn fornuft tilsier at arbeidet må bli positivt. Jeg må utføre et positivt arbeid for å flytte en DQ derfra opp dit, fordi jeg må jobbe mot feltet. Og det her blir jo positivt, ser vi, så da har vi tydeligvis gjort rett med fortegnet. Ja, så hvor mye arbeid blir det? Arbeid for å lade
opp kondensatoren fra null. Null og til en eller annen endelig Q. Ja, det må bli summen av mange sånne små, det da. Så det må bli, det arbeidet må bli VQ, DQ, men så må vi summere alle sånne. Og vi må summere fra null ladning og helt opp til den endelige ladningen vi skal ha, som er store Q. Nå har vi en kapasitans her da. Nå kommer den inn. Kapasitansen, den er ladning over potensialforskjell. Det var definisjonen. Så den VQ-en da, den er Q over C. Så nå har jeg bare satt inn for VQ. VQ er Q over C. Setter inn for den. Og det kan vi gjøre her også. Så da blir det Q, DQ over C. Og C-en går ut. Så det blir integralet fra 0 til Q av Q, DQ. Og det er jo et av de enkleste integralene i verden. Så det greier vi. Det er en halv Q i annen. Og så innsatt mellom grensene, så blir det Q i annen minus 0, som er 1 på 2C ganger Q i annen. Vi kan også skrive om det der ved å bruke at C er lik Q over V, kan vi bruke. Så kan vi eliminere Q-en derfra. Fordi Q-en er jo gjerne ikke noe vi har kontroll på. Vi vet ikke hvor mye ladning vi har, men vi vet hva potensialforskjellen er, så vi vil heller bruke den. Så det kan vi gjøre. Da står det en halv C V i annen blir det resultatet da. Men vi har nå de to resultatene, så kan vi velge den som er hensiktsmessig. Altså, hva er det vi har gjort? Jo, vi prøver å lade opp kondensatoren fra null og til den store Q-en. Til å begynne med er det lett, for da er det lite felt å jobbe mot, men etter hvert så skal vi da jobbe motstrøms på en måte, og vi må presse hardere og hardere for å få en ladning DQ opp hit. Og det uttrykkes med den her. Vi ser at det større Q som allerede det har blitt ladd opp til, det større blir arbeidet når vi skal øke det med DQ. Så vi får det integralet her, da, det viser at altså, hvis vi plotter det her sånn, den funksjonen vi integrerer, så er jo funksjonen vi integrerer ser sånn ut. Og vi integrerer opp til Q, og det er det arealet her vi finner. Det er integranden da. Så vi ser at til å begynne med, så utfører vi ikke noe særlig arbeid, men det blir hardere og hardere dette her, å lade opp kondensatoren. Og det totale arbeidet vi har gjort, det blir det integrale, det blir det arealet under kurven der. Ja, så vi har to uttrykk. Hvis vi kjenner ladning og kapasitans, så vet vi energien. Eller hvis vi kjenner kapasitans og potensialforskjell, så har vi energien. Ofte så er det den her vi bruker, fordi vi kan lett måle en potensialforskjell. Nå skal jeg vise dere et paradoks. Nå skal jeg trylle bort halvparten av energien, så skal dere prøve å finne igjen før i morgen. Du får kanskje sette det i gåsetegn, for det er strengt tatt er det jo ikke noen paradoks, men det vil se sånn ut. Her har vi en kondensator. Her har vi en helt lik kondensator.
Så kobler vi de sammen nederst her. Her oppe så kobler vi de i utgangspunktet ikke sammen, men vi har muligheten til å gjøre det etter hvert. Så har vi ladd den ene kondensatoren her nå. Så vi har en Q der og en minus Q der. Begge kondensatorene har kapasitans C, så de er helt identiske. Så kobler vi de sammen ved å skru på bryteren. Så da har vi en... Skal vi se, da ser det sånn her ut. Så er det spørsmål, hva er situasjonen nå da? Jo, vi må huske på det, at potensialforskjellen, eller potensialet der, er like potensialet der nå, for de er jo koblet sammen. Ja, vi kan si at det er 0 volt der, sånn da. Så nå er potensialet likt der og der. Og så sier definisjonen av kapasitans at C er Q over V. Så ut fra den situasjonen her, C er lik Q over V, så nå har vi en V der, og så har vi 0 der. Etterpå her nå, så har vi... ja, kanskje jeg skulle... Ja, vi glemmer den der. Jeg ser bare på den situasjonen her nå. Så altså, skal vi se, Q er lik C ganger V. Så nå har vi to identiske kondensatorer. Potensialet må være det samme på begge to, for de er jo koblet sammen. Altså er ladningen lik der og der. Og hvis ladningen i utgangspunktet var Q der og 0 der, og den skal være lik etterpå, så må det være Q halve her og Q halve der. Minus Q halve der, minus Q halve der. Så gjør vi et energiregnskap. Her har vi energi. Skal vi se, hva er energien her? Jo, energien den er 1 på 2C, eller Q i annen på 2C. Fordi formelen her borte sier at energien er Q i annen over 2C. Nå har vi bare en kondensator som er ladd, og den har den energien der. Den ene har så stor energi, den andre har 0. Vi kan godt skrive opp det, pluss 0. Hva blir energien her? Jo, den her har Q halve i annen over 2C. Den andre har Q halve i annen over 2C. Så summerer vi det, så ser vi at vi får en halv Q i annen over 2C. Og vipp, så var halvparten borte. Jeg kan gjenta hva som har skjedd her. Vi startet altså med en kondensator som var ladd, en som ikke var ladd, men ellers er de helt like, de har samme kapasitans. Så energien før, det er da Q i annen over 2C, det var det vi utledde som energien i en kondensator som var ladd opp til Q. Den andre har ikke noe energi. Så kobler vi de sammen, så ser vi ut fra definisjonen av kapasitans, da. Så ser vi det at siden nå potensialet er det samme der og der, så har vi samme V på begge kondensatorene, og vi har samme C på begge to, da må vi ha samme ladning også. Og siden vi i utgangspunktet hadde Q,
så må den kuen ha fordelt seg likt på begge to da. Så da har vi Q-halve der, Q-halve der. Og så bare slavisk bruker vi formelen for energi. Finner det at energien her er lik ja, det uttrykket pluss det uttrykket, som blir halvparten av den energien vi startet med. Så nå er halvparten borte. Er det noen som ser hvor halvparten har blitt av? Ja. Vi har fått en ny kapasitans, ja. Så vi kan godt regne ut på den måten i stedet. Skal vi se. Så i stedet for nå å tenke på dette som to isolerte kapasitanser, så kan vi tenke på det som en parallellkobling. Og parallellkoblingen, C, jeg skal kalle det parallellkobling da, er lik 2C. Og ladningen er Q, sånn at energien til denne her parallellkoblingen, den blir Q i A-en, for vi har jo tilsammen nå Q på den øverste plata til totalen, over 2 ganger 2C ved å bruke formelen. Og vi ser at vi får akkurat samme svar som der. Så det går helt fint an å bruke ekvivalentkonseptet, men vi får jo samme svar. Andre forslag. Ja, dere kan jo diskutere i 3 minutter, og så kan dere ta pause, og så tar vi øving etterpå. Men en ting, jeg må bare si en praktisk ting, og det er nå starter labben neste uke, så dere må huske å melde dere på.